Du har kjøpt deg brudekjole. Du har kanskje reist et sted hvor du skal gifte deg. Hatt kjolen i bilen. Den har blitt krøllet. Markus, hvordan løser man det? Skal jeg stryke kjolen? Jeg vil ikke anbefale å stryke den. Ofte er det ganske mye perler og broderier og ting og tang som ikke man kanskje bør stryke over. Da er det fort at det smelter. Og du har ikke lyst til å ødelegge brudekjolen for den store dagen? Absolutt ikke. Og så ser jeg du har jo en steamer her. Er det steaming som er det aller beste? Så steaming er definitivt det beste. Nå er det ikke alle som har den saken her hjemme. Men godt tips er å rett og slett skru på vannet i dusjen. Heng kjolen inn på badet. Og la den få dampe til seg inne på badet. Ikke heng den under vannet da. Nei, den må ikke bli våt. Nei, ikke våt. Bare suge til seg dampen i rommet. Så da er det bare å sette på dusjen eller tappe i badekaret. Varmt vann, steam, så retter kjolen seg ut. Nettopp.